i dag så er det ny video på min kanal. Denne videoen er rett og slett bare en slags innkjøpsvideo slash informasjonsvideo. Fordi det er noe igjen til å fortelle dere. Men det kommer helt til slutten av videoen, fordi jeg er en veldig gøy person som lar dere vente helt til slutt. Ellers kan dere bare spole etter slutten, det er deres valg. Yes! Med det så tror jeg bare at vi går rett til innkjøpsvideoen. Jeg var nylig inne i Oslo, og det er veldig lite jeg har kjøpt. Jeg kjøper generelt lite ting, fordi jeg har sånn mål om å spare veldig mye penger akkurat nå. Men likevel så klarte jeg ikke å være, så jeg har kjøpt litt grann. Så her har vi ting som jeg har kjøpt på Monki inne i Oslo. Monki har veldig mye rare klær, men de har også noen fine ting, og noen fine klær. Men jeg pleier ikke å kjøpe klær derfra, egentlig. Men vi kan starte med det ene klesplagget som jeg har kjøpt. Det er en helt enkel, sånn svart-hvit stripete t-skjorte. Den er veldig deilig myk. Kjenn på den, kjenn på den. Kjenner dere den, kjenner dere den. Kjenn på den. Den er ekstremt deilig, så jeg bare kjøpte den, fordi den kostet bare 100 kroner. Jeg har kjøpt min i extra small, og den er faktisk ganske stor. Sånn stor, liksom. Ifølge min mening, men jeg antar at jeg er stilig. Men i hvert fall, den er veldig deilig, og jeg angrer ikke på at jeg kjøpte den. Så, ja. Og så kjøpte jeg meg et par med solbriller, fordi hvert år så ødelegger jeg et par med solbriller. Og selv om jeg har ganske mange, så er alle parene ødelagt. Så for det første så fikk jeg meg et sånn slags etui, hvor det står Monki på. Og så har vi solbrillene, de kostet 120 kroner, tror jeg. Yeah! Jeg er faktisk litt usikker på hva jeg tenker om de solbrillene, fordi jeg er veldig vant til sånne vanlige solbriller, og det her er litt mer sånn spesielle, så jeg, I don't know. Jeg håper de fungerer greit og ser greit for meg. Ja. Fordi nå har jeg kjøpt dem, så nå må jeg bruke dem, føler jeg liksom. Og så er det det da, folkens, at jeg har en ekstremt sterk svakhet for kaktuser og ting angående kaktuser. Så derfor har jeg kjøpt meg sånne til å sette glass på. For jeg har et glassbord på rommet. Jeg kan ikke se på, se på den! Se på den, se på den. Er det ikke nydelig? Er det ikke bare helt fantastisk? Jeg bare... Kaktuser. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har en ekstrem svakhet for kaktuser. Og alt som er kaktusrelatert, så... Veldig fornøyd med disse her. Jeg har jo 4 levende kaktuser på rommet mitt. Og jeg føler på en måte at jeg klarte å gjøre det mulig. For nå har jeg bare 3. Jeg drepte Timian. Han er død. Se på han. Så, derfor fant jeg ut at jeg kanskje ikke burde ha flere levende ting på rommet. Så derfor valgte jeg heller, i stedet for å kjøpe meg et kaktuslys, fordi Timian er ikke søkt. Er det ikke bare helt nydelig? Jeg har 4 kaktuslys i rommet mitt allerede. Og de ser alle sånn her ut. Sånn. Så da tenkte jeg at jeg skulle kjøpe en litt annen typ. Og det var egentlig alt jeg kjøpte på Monki. Og så var jeg en tur innom Lush. Altså, jeg har egentlig ikke vært så veldig stor fan og har liksom hatt den hype som alle andre har av Lush. Men... Jeg har hørt så mye om den hele bakbomben, så jeg måtte liksom bare kjøpe den, fordi den lukta så godt, og jeg vet at den ser utrolig ut når den blir oppløst i vann. Så, ja. Her der er posen. De er imot dyretesting. Det er veldig positivt. Det skal de ha. Og inni her så har vi, ja, den heter Twilight Badbombe, og den lukter så utrolig godt. Åh. Det lukter så godt at det er ikke mulig, så jeg kan... Åh. Og så har vi den siste tingen som jeg har kjøpt. Det er nemlig en... Jeg kan det bare på engelsk. Det er en external hard drive. Som rett og slett er fra Toshiba på 1 terabyte. Grunnen til at jeg kjøpt den her, det er fordi jeg hadde en sånn her før. En Seagate en. Men den dabba i går. Bokstavlig talt deva. Den stanset å funke, og det er et veldig stort problem. Fordi nemlig
alle videoene mine som jeg nå har planlagt for de, liksom, for den neste måneden, de var filmet ferdig, fordi nå er eksamensmåneden her, og mye som skjer med skolen, og da tenkte jeg at da var det bare greit å ha videoene ferdig, blant annet room tour var der. Så alt det er helt borte. Jeg får det ikke ut, fordi den harddriven er død. Og jeg hadde dem ikke på selve PC-en, fordi det er ikke nok plass på PC-en min. Så jeg har ingen videoer klare som jeg kan legge ut. Men jeg driver nå og jobber med å få ut nye videoer og filme nye videoer. Så ja, vi snakkes i neste video. Ha det godt!